Vil du drepe ham, må du drepe meg også. Datter, gå vekk. Du får ikke. Jeg elsker ham, far. Prøv å se deg om. Ser du ikke at hatets sti har ført oss hit? Dette er stien jeg velger, far. Hva vil du velge? Min datter taler med visdom som overgår hennes alder. Vi har alle kommet her med vrede i hjertet. Men hun har kommet med mot og forståelse. Fra denne dag av, hvis det skal myrdes flere, vil det ikke starte med meg. Fri ham.